Og spørsmålet til dem fra oss, det er hvordan vinner vi valget til høsten med dette budskapet? Og det er det disse skal ta et lite krasjkurs i med dere som skal vi, altså, som skal stå på stand, og som skal få dette arbeidslivsgreiene til å henge på greip, ikke bare for de som ansatt, men som også velgere og de breie. Og Ida Pinnere, du har jo drivet dette her i noen år, og drevet i Bodø en arbeidslivspolitikk som fenger, og hva er det du har gjort? Nei, for det første så har vi tatt et skikkelig grep for lærlinger, så vi har tredoblet antallet lærlinger fra noen og 30 til nå 100 til sommeren. Det var veldig viktig for å utdanne de gode folkene til fremtidens viktige yrker. Og så har vi innført skikkelig strenge seriøsitetskrav, inspirert av Hedda fra Skien og fra Oslo og flere byer. Og det gjør jo at våre lokale entreprenører får en fordel når de konkurrerer om anbud, og ikke useriøse utenlandske selskap, for eksempel. Og det tredje er at vi har innført en stor reform for hele faste stillinger. Og så er det viktig å huske på at jeg kan fortelle, altså vi har 200 flere som har heltidsstilling i helse og omsorg i Bodø i dag enn vi hadde da jeg tok over. Bra. Men det handler jo, kan bare si litt, for at det handler om folk. De 200, det er jo sånne som Torgunn, som hadde gått 26 år i deltidsstilling og slete med å få endene til å møtes, gått 18 helger på rad på det verste med vakta, og som i dag har helt fast stilling og trygge vilkår for sitt arbeidsliv. Ja, for Ståle, betyr dette noe for andre enn de ansatte? Hvordan vinner vi valg ved å nødvendigvis være anstendig med de ansatte, når det er de store velgergruppene vi skal nå? Jeg synes Ida sier det veldig godt. Hun viste frem forskjellene på mange enkeltpunkter. Samtidig så handler det om et litt større bilde. Har du trua på de folka som i kommunen? Har du trua på hun som jobber på eldreomsorgen? Læreren til unga dine, den som på SFO? I Rælingen, hvor jeg fra, så det ikke så ofte vi diskuterer ideologi og samfunnssyn, men det kommer jo frem da, i budsjettene. Vi har forslag hos oss som sier at vi skal konkurranseutsette hele virksomheten. Smak på det. Hele virksomheten. Så langt det mulig skal vi konkurranseutsette merkantile og tekniske stillinger, forslaget fra opposisjonen. I realiteten så vil jo det si nesten hele kommunen. Så kan du si, kanskje vi kan leie ut noen av de plassene som blir ledige på kommunehuset, for det blir jo stort sett bare rådmann, ordføreren og et par til som igjen. Men det er ikke sånn man bygger et samfunn, det er ikke sånn man bygger en bygd, en kommune. Så jeg mener det handler om både det klare skille mellom har du trua på privatisering som sådan, men også om du har trua på de folka som i kommunen. Det mener jeg vi skal ha. Veldig bra. Trua på folk, det skjønner jeg også at kan være en god valgkampsak. Trua på folk, ok, la oss ta det som en mulig rød tråd. Kari, du har vært på sykehjemsbesøk og sett hvordan ansatte i kommunen gir deg trua. Mm. Ja, jeg var på et besøk i Stavanger en hele dag og fikk se hvordan de jobbet der på det sykehjemmet. Og jeg har ikke noen erfaring fra den sektoren fra tidligere, så det var ganske sterke møter med de ansatte og med pasientene der. Og mot slutten av dagen så møtte vi de demente som var tyngst rammet av den sykdommen. Hvor jeg opplever å se stellesituasjoner hvor det 3 ansatte som skal stelle en pasient. Og jeg ser at de blir slått. Jeg ser at de blir kalt de mest forferdelige tingene. Den oppleves ganske sånn dramatisk, og så må alle ut av rommet. Så finner hun ene sykepleieren fram telefonen sin, sin personlige telefon. Så går hun inn, og så tar hun meg med, og så spiller hun musikk for denne pasienten. Og du ser bare hvordan han blir helt rolig. Og det vet hun fordi at hun kjenner han. Og derfor mener jeg det viktig å foreslå for eksempel kommunal vikarpool, som har gjort i Stavanger, men som de borgerlige stemmene er. Og derfor mener jeg også det er viktig at vi også ser på å ta sykehjemmet vårt, et stort sykehjem i Stavanger, i egen regi. De er kommersielt i dag. Ta det tilbake til kommunen. Det stemmer de borgerlige imot. Derfor fremmer vi seriøsitetskrav i Stavanger kommune innenfor helse- og omsorgssektoren, hvor vi er den største, største i Norge på private tjenester innenfor den sektoren. Over 30%, resten av Norge er over 5%. Vi vil ha seriøsitetskrav i helse- og omsorgssektoren vår,
Det stemmer de borgerlige imot. Vi vil ha heltidskultur i den nye kommunen vår, nye Stavanger kommune. Det stemmer de borgerlige imot. I en stor kommune som Stavanger så det sikkert mye mulig å foreta seg noe som du sier, Kari, men Eirik, i en liten kommune som veldig mange av de som sitter her i salen kanskje kommer fra, hvor lett det å drive ideologi en eller andre veien når det gjelder hele faste stillinger? Nei, jeg opplever at vi i stor grad enige, men altså... forskjellene kommer ikke så tydelig frem. Vi har ett sykehjem, og det litt sånn, du kødder ikke med arbeidsfolk. Og det fordi at vi bor så tett på hverandre, vi kjenner hverandre. Og så, vi styrer jo på våres politikk, på våres kjerneverdier, og det vi garantisten for. Men jeg oppdager nå mer og mer at folk kommer til meg og snakker om arbeidslivsspørsmål på en helt annen måte enn de gjorde for en del år siden. Da var liksom bare, ja, men det her fikser jo Arbeiderpartiet, det her har dere kontroll på, dette. Men nå kommer de og er opptatt av arbeidslivsspørsmål, også i Lille Kvænangen, hvor vi ikke kødda med arbeidsfolk, fordi at det naboen og det kjentfolk på en... opplever jeg kanskje på en annen måte enn når det blir veldig stort. Ida, trua på folk. Det har dere gjort noe spesielt med i barnehagene, de som renholder deg. Hva har dere gjort med dem? Det var sånn at i forrige periode så konkurranseutsatte Høyre alt renhold i barnehagene, og da var det jo mange som mistet jobben sin, og ikke minst den kommunale pensjon, som ganske god, og det skulle bare mangle. Og de søkte seg blant annet til sykehus og andre offentlige instanser. Og så var jeg og besøkte en barnehage, kan jeg fortelle det? Jeg var og besøkte en barnehage her for en liten stund siden, og så kom en liten jente til meg og sier, «Åh, du må komme helst på Unni, Ida, du må komme helst på Unni». Ja da, jeg tenkte kanskje det var en ansatt, eller en vanlig ansatt. Så jeg gikk nå i land med henne her lille jenta og traff henne Unni. Og Unni, det altså renholderen i barnehagen. Hun som passer på at ungene har det rent, godt, og dermed også trygge rammer rundt seg. Og hun Unni var så glad for å ha fått tilbake jobben sin i kommunen og kunne gå til jobb i barnehagen med trygge vilkår for pensjon, forutsigbarhet, med hel stilling og i det hele tatt gjøre en jobb for ungene i barnehagen. Og så vasker de altså mens barna er der. Det høres ut som et Sisyfos jobb, men det gir da mer glede til og verdi til den jobben. Ja, det her skikkelig hverdagshelta, for de har det jo bedre på. Det mye koseligere å vaske når det unger der. Barna liksom, ja. Ja, ja. Eller få de til å hjelpe litt, ja, ja. Og få de til å ha litt bevissthet rundt det. Og så det jo også det at de har satt seg sånn kjempehøye mål, at de skal i hvert fall leverer mye bedre tjenester enn et hvert privat selskap kunne gjort, og det gjør de. Men kunne ikke Høyre ha ment det samme? Kunne ikke Høyre ha gjort det samme, Ståle? Er dette forsvarsverk mot Høyre-politikk? Det høres ut som sunn fornuft. Ja, i stor grad så det jo sunn fornuft, vil jeg påstå, og vil vi påstå. Men over tid, det var litt sånn som LO-lederen sa, på ett år så blir kanskje ikke forskjellene så store, på to år kanskje ikke så store, over fire år, over åtte år, jeg helt sikker på at vi får et helt annet lokalsamfunn. Altså tanken om hvordan man driver kommunen, alle de folka som jobber der, hva, og når målet i seg selv nærmest kan være privatisering som regjeringen trekker opp, så jeg ikke tvil om at den tankegangen kommer til å feste seg i kommunen-Norge. Jeg helt sikker på at det kommer til å gjøre om kommunen vår i stor grad. Hvor lenge har Høyre styrt i Stavanger, Kari? 24 år? Ja, 24 år. Og hvordan blir kommunens tjeneste scene ut da? Nei, som jeg sa, det har stort innslag av private tjenester, og det, i tillegg så har vi jo andre ting, men det spesielt det store innslag av private kommersielle aktører som... Men folk er happy med det i Stavanger, eller? Ja, altså det, folk i Stavanger ikke så kravstore, kanskje, så det ikke så mange som gir beskjed, men vi får jo høre fra Fagforbundet, for eksempel, at det utfordringer for de ansatte som jobber der, de merker det på kroppen. Og så skjer det noe nå, det forteller du. I Stavanger så begynner Høyre å se at kanskje ikke folk så veldig gira på private løsninger. Ja, de har jo privatisert både renhold og park og renovasjon i enkelte bydeler. Og nå ser de at de ikke får anbud, eller at det blir dyrere å privatisere. Så de begynner å vurdere nå hva de skal gjøre i forhold til situasjonen, men det er jo spesielt at det kommer noe rett før valget, da, som vi får se. Ida, hva skal vi si? Ja, så tenker jeg det er viktig også å huske på at det å ha for eksempel faste hele stillinger i kommunal regi, det gir også veldig god kvalitet i tjenestene, og vi bygger kompetansen og kunnskapen i kommunene, og det er veldig viktig at vi gjør når vi skal bygge sterke fellesskap.
Og det tenker jeg en sånn viktig ting å huske på, at det betyr noe for brukerne, for de som trenger oss når de trenger omsorg, at det folk som kjenner dem, som møter på jobb daglig, og som har en viss kontinuitet i det, enn at det nye ansikter hver eneste dag. Og så det jo, det altså 550,000 som jobber i kommunal sektor. Det jo en svær gjeng med mennesker, både velger og... Men Eirik, du sier altså at de skal man ikke køde med i Kvænangen heller, men du har sett at også litt uanstendig arbeidsforhold kan staten ha skyld i. Jeg må deg fortelle om det. Ja, vi har jo hatt en ordning og har for så vidt enda en ordning som eller gikk ut 1. april med levering av post i noen ytterdistrikter. Det har vært en postekspeditør som har tatt imot postsekken og distribuert og hadde ansvaret for den inntil postmottakeren får posten sin. Det skal man avslutte nu, og posten har et forslag som man har gått med på i Nordland og bare legge postsekken ombord i båten, og så skal det bare hentes på dugnad. Og det var i prisverdig jo Aud, en litt eldre dame på Spildra, og hun sier at hun kunne gjøre det her gratis. Og det synes posten var et strålende forslag. Og da tenker jeg at altså, nå må det gå av noen alarmbjeller her, fordi at altså, vi kan ikke ha folk å jobbe dugnad og gratis. Hvor hører det hjemme i norsk arbeidsliv? Og at statlige etater da bare sier at ja, det, tommel opp, kjempegodt forslag. Det er en kurs som jeg tar veldig avstand for, og som vi må, der må vi holde fanen høyt. Så bare, jeg møtte også en kjenning som jobber i politiet. Møtte han på gata i Tromsø, og vi stod og pratet litt frem og tilbake, og han sier at nå begynner vi å merke de kuttene som kommer fra regjeringen. Altså, nå strammer det skikkelig til. Og folk, man jo ærekjær, man har godt arbeidsmiljø, man vil få ekspedert, du vil ikke at restansen skal øke, at det skal bli masse nye saker, og du ikke får gjort det du vil. Og han brukte ordet, det hengte meg også oppi, så han sier at ja, og det ender opp med at vi jobber dugnad. Og dugnad jo noe fantastisk, det er jo virkelig bra, men ikke i arbeidslivet. Der får vi betalt for den jobben vi gjør. I tillegg til alle de temaene vi har snakket om nå innenfor... Innenfor mye av det seriøse arbeidslivet, hva vi skal gjøre der som arbeidsgivere, så mener jeg i innstillingen så ligger det ganske mange gode saker som man kan jobbe med, som litt utenfor kjernevirksomheten til kommunen, men som likevel å ta del i kanskje den største og viktigste oppgaven vi har, å få mange unge i jobb. Et av eksemplene vi har trekket fram i innstillingen hentet med inspirasjon fra Arendal, fra Austagder, hvor de har et veldig tett samarbeid mellom fylkeskommunen, kommunen, for å følge opp ungdommer som står i fare for å droppe ut. For det man opplever fra mange kommuner at du ser jo en del mennesker som har utfordringer på barneskolen, på ungdomsskolen, så forsvinner de over til fylkeskommunen. Så detter de litt ut av oversikten fra kommunen, og så dukker det opp igjen, veldig mange av dem, i hjelpesystemet noen år etterpå. Det et eksempel. Et annet eksempel går på sykefravær. Vi har en veldig god ordning innenfor NAV på sykefravær. Hvis du blir syk, syk i 2 uker, så i 4 uker. Men det man ikke ser hvis man litt syk, så tilbake på jobb. Litt mer syk, så tilbake på jobb. Der har vi fra Rælingsside tatt posten sitt system med en markering som da har et system som vi fanger opp avdelinger, enkeltmennesker som har et sånt, det man kaller ikke-linjært sykefravær. 2 eksempler jeg mener vi kan se mer på lokalt. Ja, og så tenker jeg det utrolig viktig, det jo mange kandidater her i salen, og når Ingunn fra Lillehammer eller Rune fra Vefsen skal ut og bli ordfører og vinne valg, så det der å se til noen andre, lære noen andre og bruke litt av alle de oppskriftene, for egentlig så den innstillingen fra arbeidsutvalget en stor kokebok for et skikkelig godt arbeidsliv. Plukk ut noen saker dere brenner for, som dere vet vil slå an. Spill på lag med fagbevegelsen, utrolig viktig, og gjennomføre og drive fram reformer i egen kommune. For det det som danner den brandmuren eller det forsvarsverket mot høyreregjeringen som vi trenger veldig, veldig sårt i landet vårt nå. Veldig bra. Siste sluttappell, Kari og Erik. Ja, vi snakker om sykefravær, og i Stavanger også opplever det høyeste sykefravær vi har hatt på 10 år. Og det ganske illustrerende hvordan de borgerlige tenker, for Fremskrittspartiet i Stavanger sitt svar på det vi kutter sykelønnen til de kommunalt ansatte i Stavanger kommune med 20% de første 2 ukene. Stat i staten. Det ganske utrolig, og det sier sitt. Erik, til slutt.
Ja, bare helt til slutt, så bare følge opp det Ida sier. Altså, det med at vi må dele på de gode ideene, og vi må dele altså ned liksom på... Man blir liksom pragmatisk av å bo I en kommune med 1200 innbyggere, og sånt, som jeg har sagt før. Man jo kaffekoker og skjer fruktmøter. Og sånt, altså, vi gjør alt, alle sammen. Så det er ikke enormt med kapasitet. Det å dele da, på saksfremlegg og på de store kommunene som har masse kapasitet, at vi spiller på lag, spiller hverandre god, da løser vi utrolig mye. Veldig bra. Tusen takk skal dere ha alle fire. Vi skal nå gå til bestillerne, de som på en måte driver dette her hver dag. Vi skal ha tre forbundsledere som kommer opp nå, eller for å si det med Martin Kolberg, fagbevegelsen, fagbevegelsen, fagbevegelsen. Først med Tenor.